Hei folkens, og velkommen tilbake til en ny video. I dag tenkte jeg at vi skulle gjøre noe veldig annerledes, og faktisk en litt sånn throwback-video. Så forhåpentligvis så tilfredsstiller jeg mange av dere som elsker gamle YouTube, og er bare obsessed med produkter. Poenget med denne videoen her, og dette prosjektet jeg skal ha, er rett og slett å bruke opp produktene jeg allerede har. Jeg kjøper alltid, eller ikke alltid, men jeg kjøper som regel alltid liksom det nyeste, kule som kommer på markedet. Det er jo selvfølgelig for å på en måte hjelpe dere å finne nye kule produkter og sånne ting, men jeg synes også at det er viktig å faktisk bruke det man har i kolleksjonen sin. Det er faktisk skikkelig måte, waste of money å ikke bruke det man har. Jeg synes egentlig det er skikkelig tullete at jeg har to sånne store kommoder med 9 skuffer i, fullt med sminke, som nesten ikke blir rørt. Det er bare helt tullete i mine egne. Så rett og slett det jeg har planlet å gjøre, er at jeg skal hive meg på en liten challenge. Det er basically det som det kaltes før Project Tan Pan. Project Tan Pan. Jeg har rett og slett plukket ut 10 produkter. 5 av de er produkter jeg allerede har hittet pen på, som jeg vil bruke opp. Og 5 av produktene er da ting jeg ikke har nesten brukt, som jeg har lyst å hitte pen på. Så det er da planen min at jeg skal fokusere på den 10 produktene her fremover, og bruke de så mye jeg bare kan. Jeg har lyst å inspirere dere til å gjøre det, og gå i produksjonen sin og faktisk bruke opp det man har før man går og kjøper noe nytt. Det kommer selvfølgelig til å gjøre noen updates. Det blir nok et par måneder til, tenker jeg. Så om et par måneder så kommer jeg til å gjøre updates der jeg viser dere liksom når jeg har brukt og sånne ting, for jeg har forskjellige mål på hvert produkt. Så jeg tror egentlig at vi bare tar og starter. Jeg tenkte å starte med de 5 produktene som jeg har lyst å panne. Og panne vil altså si at å se bunnen på et produkt. Altså sånn som dette er et produkt som er panne, hittet panne på. Her kan du se pennen. Så hvis du lyst til å se denne videoen her, og synes det var en koselig idé, så er det bare å fortsette å se på. Det første produktet jeg har lyst å hitte pennen på er en bronzer som jeg er veldig, veldig glad i. Jeg bruker denne her ganske mye. Dette er fra Buxom, og dette er deres Hot Escapes Bronzer i Tahiti. Jeg digger denne bronzeren her, og jeg merker at dette er en bronzer som jeg strekker meg veldig ofte til. Jeg synes den er rett og slett utrolig fin, og jeg har brukt den veldig mye. Men dette er en bronzer som har en veldig hard konsistens. Noen pudder er veldig sånn mjuge og på en måte har til lett kommet pudder opp, og at de er litt mer mjuge i konsistensen. De produktene som er litt lettere å penne enn et sånn veldig hardt produkt, sånn som dette her. Men jeg har veldig lyst til å penne denne her, og jeg tror jeg kommer til å klare det, for jeg bruker den såpass mye at det bør være mulig. Definitivt et produkt jeg har lyst til å hitte penne på. Neste produkt er et produkt jeg er helt sjokket over at jeg enda ikke hittet penne på. Og det ser liksom ikke ut som jeg holder på å gjøre det heller, men jeg synes det er helt sykt. Og det er da Laura Geller sin Gilded Honey Baked Gelato Highlighter. Dette tror jeg faktisk må være min nummer 1 favoritt highlighter. Det er nok min aller mest brukte highlighter. Noe som er veldig rart for å hitte penne på flere highlighter. Mens dette her vil fortsatt si at det er den mest brukte. Så jeg skjønner liksom ikke hvordan jeg ikke kan hitte penne på denne her, mens jeg har hittet penne på andre. Det er tydeligvis ganske mye produkt i denne her. I don't know. Men han varer med så lenge, og jeg ser liksom ikke noe. Han ser jo brukt ut, det gjør han absolutt. Men jeg ser liksom ikke noe tegn til å hitte penne. Så det gleder meg veldig til å gjøre, og jeg er veldig giret på det rett og slett. Det er en fantastisk god highlighter, det er som sagt min favoritt. Så denne skal jeg bruke masse sammen og prøve å hitte penne. Neste produkt jeg har lyst til å hitte penne på er da NARS sin blush i Deep Throat. Dette er jo en blush jeg har strekt meg til ganske mye i det siste, så jeg tenkte at det var en grei blush å prøve å hitte penne på. Når jeg fant den produkten, så ville jeg finne litt produkter som jeg faktisk trodde jeg kom til å bruke. Og det var liksom, jeg har bare strukket meg veldig mye til denne her, og det er på en måte en enkel farge å på en måte bruke til nesten alle looks. Å hitte penne på en blush synes jeg er så vanskelig. Jeg har faktisk hittet penne på 2 blusher før. Det var NARS Orgasm og en Makeup Store blush i Peach. Husker jeg den hittet jeg skikkelig penne på og brukte opp. Men det er ganske lenge siden. Etter det så har blushene mine nesten vært helt ubrukte. Og sånn, de ser helt nye ut. Det er helt sykt. Så det kommer til å ta veldig lang tid for meg å hitte penne på denne her, men jeg skal virkelig prøve, for jeg har lyst til å gjøre det. Så jeg skal prøve å få bruke denne her, så ser jeg hver dag fremme. Og så til det vanskeligste, men også det mest gøye. Det gøyeste jeg vet om i hele verden er å se paletter bli hittet penne på. Det er det mest tilfredsstillende jeg vet. Jeg anbefaler å gå inn på den hashtaggen som heter panporn på Instagram. Der ser dere masse bilder av liksom paletter som hittet penne på og sånne ting. Jeg synes det er så gøy å se på.
Men jeg har rett og slett to paletter som jeg har lyst til å hitte frem på et par farger i hver palett. Så det første palettet er da Too Faced sitt Sweet Peach palett. Jeg valgte dette palettet fordi det er faktisk et av mine favorittpaletter, og jeg elsker dette til hverdags. Dette er rett og slett det perfekte hverdagspalettet, og det lukter helt fantastisk. Jeg synes fargen er så utrolig fine. Det som er litt vanskelig med å hitte pen på dette palettet her, i forhold til for eksempel Anastasia-skygger, som er veldig mjuke, er at denne er veldig, veldig harde øynskygger. Så det kommer til å ta meg sinnssykt lang tid å hitte pen på dem. Så jeg tenkte når vi skulle bytte det ut med for eksempel Soft Glam fra Anastasia, for det vet jeg at jeg kommer til å klare å hitte pen på veldig lett. Men jeg ville heller bruke dette. Jeg har mye mer lyst til å bruke det. Jeg synes det er et mer spennende palett. Jeg bare elsker dette palettet. Så jeg tror jeg skal klare å hitte pen på et par skyggene i palettet, selv om det er mer hard konsistens. Så har jeg lyst til å gjøre det, for jeg har lyst til å bruke dette palettet her. Hvis jeg skal gjette hvilke skygger jeg kommer til å hitte pen på før, så tror jeg kanskje det er enten White Peach, Luscious, den elsker jeg, den fargen der, eller kanskje Puree, den brune. Det er fargene jeg føler kanskje jeg bruker mest, og det blir veldig spennende å se hvilken farge jeg klarer å hitte pen på, og hvor mye jeg får brukt dette palettet her. Og det andre palettet er da The Jaclyn Hill Palette fra Morphe, som er et av mine favorittpaletter. Jeg tenkte at hvis jeg kan på en måte ha denne to palettene her på sminkebordet mitt hele tiden, så kommer jeg til å kunne gjøre veldig mange forskjellige looks. Og dette er et veldig gøy palett som har så å si alt du trenger. Så jeg tror at jeg skal klare å hitte pen på et par av fargene, men det tar jo lang tid å hitte pen. Og jeg er jo ikke nærmere å hitte pen på noen av øynskyggene her, noe som er litt sånn, det blir vanskelig. Jeg tror det var den fargen jeg kommer til å hitte pen på først, tror jeg kanskje er den Seal Cream, den skyggen her. Og kanskje en av highlight fargene, kanskje en av de andre brune her, jeg vet ikke. Den gode fargen bruker jeg ganske mye. Men det blir veldig spennende å se. Dette her palettet har vært et palett jeg har lyst til å se andre panner. Jeg har liksom ikke sett noen andre. Jeg har ikke funnet noen bilder av at noen har panner dette palettet. Så jeg har skikkelig lyst til å gjøre det selv, tenkte jeg. Jeg må panne noen av denne øynskyggene, for det er så fint palett. Og det er mitt favoritt, så det bør være mulig. Så har vi da de fem produktene som jeg har allerede hittet pan på, som jeg har lyst til å på en måte bare videre bruke opp. For ofte er jeg litt sånn, når jeg ser at jeg har hittet pen på et produkt, så føler jeg nesten at jeg har brukt opp. Så liksom legger jeg det vekk litt. Men du har jo ganske mye igjen etter du har hittet pen. Det varer jo ganske lenge etter du har hittet pen. Så jeg tenkte å vise deg fem produkter som jeg har lyst på en måte bare å få brukt opp. Og jeg skal starte med en veldig enkel en som jeg vet at jeg kommer til å få til. Dette er da Maybelline sin Fit Me Powder, Matte & Poreless. Dette er jo sånne ting som jeg kan bruke hver dag. Så dette her kommer til å fint klarer å brukes opp. Dette er 105 Natural Ivory. Veldig bra podder, veldig basic bra podder, så det skal jeg prøve å bruke opp. En annen som er ganske lett å bruke opp, jeg tenkte bare å begynne med deg, er da denne bronzeren her fra Freya. Den heter All World Bronzer i nummer 1, tror jeg. Ja, nummer 1. Den har jeg jo brukt veldig, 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 veldig mye, så denne her kommer nok også til å klarer å bruke opp ganske snart. Så er det et par her som er veldig vanskelig. Denne her kommer jeg nok til å klare å bruke opp, vil jeg tro. Dette er Too Faced sin Milk Chocolate Soleil bronzer. Dette her tror jeg kanskje er min favorittbronzer all time. Jeg føler ikke at jeg har snakket så veldig mye om den, men hver gang jeg bruker den, så bare elsker jeg den. Den lukter sjokolade. Den skal jeg prøve å bruke opp. Og så er det to som er ganske vanskelige, men jeg skal prøve. Det er jo da highlight, så det blir litt vanskelig. Nå har jeg faktisk tre highlightere i denne challengen her, som jeg skal prøve å bruke. Så det blir litt vanskelig. Denne her tror jeg nå kommer til å være den enkleste av de. Det blir Benefit Dandelion Twinkle. For den har jeg allerede hittet ganske kraftig pen på. Dere kan se. Og det er en veldig sånn mjuk highlighter som, hva skal jeg si, blir brukt opp ganske fort, vil jeg tro. Og det er faktisk en av de fineste highlighterene jeg har. Jeg elsker denne highlighteren her. Veldig naturlig, men blir helt sånn sykt fin på huden. Og så har jeg lyst å bruke mer av min Maybelline Master Chrome Metallic Highlighter i Molten Gold, som jeg har hittet pen på, som jeg er ganske stolt av. Jeg bare tenkte sånn, herregud, jeg har brukt den så mye. Men det som var at når jeg hittet pen på, så etter det så bare la jeg den litt vekk. Jeg bruker nye ting, men nå har jeg litt lyst å på en måte komme litt lenger ned i denne her, og bruker denne her også mer. Så det var egentlig på en måte introen til denne serien her. Jeg kommer selvfølgelig til å
bruker dere produktene her hver dag og oppdaterer dere mer og mer og mer når dere hitter pen, når dere bruker ting opp og sånne ting. Jeg skal lage flere videoer på det, og dere synes det var litt gøy og litt koselig. Så hvis du synes dette var en gøy video, og synes det var gøy å se produktene, og det blir selvfølgelig enda gøyere å se når jeg gjør mine updates. Nå kommer jeg til å vise litt sånn før og etter bilder av produktene og sånn. Så hvis du synes dette var en gøy video, så gjerne i videoen en tommel opp. Da vet jeg at dere har lyst til å se flere videoer i denne serien. Gjerne abonner på kanalen min, så får du med deg fremtidige videoer. Så håper jeg at jeg ser dere i min neste video. Ha det!